Taubert Lomeland. Sondre Taubert Lomeland kommer langt her nede. Ja, da spørs det. Det er ikke topp 30, det gjør han ikke. På... Lass nummer 55 kommer til med Lomeland da. Kom igjen, kom igjen, jobben svinger du! Det er bra, kom igjen! Da er det vel Arend Nygaard Sæther på plass 57. Så ser vi vel 12...